Hei, jeg heter Egil, leder for elektrisk gruppa og jobber med motorkontrolleren I tillegg. Jeg har vært med siden høsten 2019. I Electrical så jobber vi med å designe elektronikken som skal være I bilen, og software til det. Vi designer alt fra elektronikken som skal være I dashboardet, altså skjermer og knapper, til telemetri, til motorkontroller og BMS. I tillegg til all elektronikken som skal være I selve bilen, så har vi også en testbenk som vi utvikler elektronikk til. Testbenken, den utvikler vi for å kunne ta og teste bilen uten å måtte ha en bane. Så da kan vi kjøre en test og se om det har gjort noen forbedringer på bilen. Nå skal jeg teste denne reddsiden her gjennom dashboard-kortet. Ja, nå fikk jeg bli siste spiller. Vi har en del krav fra selv. Spesielt med tanke på sikkerhet, så det blir hovedsakelig BMS og batteri, og at vi må ha en nødstopp. Jeg ble med I Fuel Fighter fordi jeg ville ha noe sosialt, og det har vært veldig gøy de årene jeg har vært med, og ekstremt lærerikt.